Hallo, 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 hallo. Dette her er Thomas, og jeg er her med kjæreste Espen. Hei, hei. Og i dag har vi tenkt å gå gjennom en splitter ny podcast. Dette her er da altså Filmkos podcast, som er noe helt nytt som vi bestemte oss for å starte opp. Hvor vi rett og slett prater om, litt sånn løst, om film, TV og diverse andre ting rundt der. Så i dag har vi litt forskjellige tull og ting på tapeten. Først vil jeg bare ha litt sånn housekeeping out of the way. Jeg har denne streamen kommer til å være hver mandag kveld, egentlig. Mandag kveld klokka 10:30. Så det blir den vanlige tida på Twitch. Og så kommer det podcasten hver gang kommer alltid dagen etterpå på YouTube og på andre podcastplattformer. Sånn at hvis dere hører på dette nå, så kan det være dere sitter på bussen, eller dere sitter på toget, eller dere sitter på båten, eller dere sitter på do. Altså, dere kan gjøre akkurat hva dere vil. Det er liksom det er sånn vi gjør. Så Espen, det er hyggelig å ha deg her. Hvordan har du det i dag? Jo, jeg har det veldig bra. Kjekt å endelig forbegynne med dette og komme i gang. Vi har snakket om det en ganske god stund nå, så og liksom bare for å starte, liksom, og bare kjøre på. Ja, det er liksom det. Jeg føler liksom at jeg har hatt veldig lyst til å lage denne podcasten ganske lenge. Ja. Fordi, altså, meg og deg sitter jo hele tiden og prater drit om film uansett. Vi gjør det. Så jeg føler liksom ikke at det gjør liksom ikke noe med på dele det med resten av universet, da, føler jeg, da. Ja, nei, jeg er helt enig. Så, ja. Det er ikke bare oss som skal få høre på hva vi tenker. Nå skal alle som vil få høre våre flotte tanker. Og, jeg vet ikke om dette er en bra ting eller ikke. Jeg er litt sånn usikker. Ja, nei, det er bra, da. Ja, det satser på at det går fint. Ja. For dere som ser på Twitch, så blir det ikke så veldig mye interaction med chatten. Espen, du kan jo sitte og skrive litt hvis du vil det for øvrig, men siden denne podcasten kom ut på YouTube som VOD, og han kom ut overalt, så er det liksom sånn, vi kommer liksom ikke til å ha så veldig mye med det å gjøre, men vi kommer til å ta litt spørsmål og sånn på slutten. Så hvis dere har noen spørsmål til oss, så gjerne ta og skrive det i chatten, så kan vi alltid ta det opp mot slutten av podcasten. Jeg kan gjerne ta notere når jeg eventuelle spørsmål som dukker opp. Så det er no problemo, bare fearless. Supert. Ok, i dag, bare for å gå gjennom litt av programmet vi har tenkt å gjøre, dette er jo podcast pilot-episoden, den første episoden som vi har hatt på denne her, den kjæreste podcasten. Så det kan være til litt ting som ikke er helt i svidd på hjernen enda, fordi vi prøver fortsatt å finne ut av hvordan vi skal gjøre dette her. Men det vi i hvert fall tenker å begynne med, er at vi kommer til å snakke litt om litt nyheter og litt sånne ting. Og så kommer vi til å gå over til et tema som i dag er norske filmer, så vi kommer til å snakke om litt norske filmer og hva vi synes om deg. Yep. Og så går vi videre til spørsmål og litt sånne ting, og gjerne prate litt om hva vi holder på med. Mm. Så, without further ado, let me bring up my trusty news feed, som de kaller det. Oi, sånn. Nå smelter jeg til hele greia her. All right. Det jeg vil begynne med er at har du sett Bill & Ted-filmerne, Espen? Nei. Det har jeg ikke. Nei. Hva er det? Det er to flotte filmer som kom ut på 80-tallet. Bill & Ted, The Excellent Journey og Bill & Ted, The Bogus Journey, eller et eller annet sånt. To filmer om to karer som liker å spille gitar og veldig sånn overdrivet og teit og sånn. Og så reiser de i tid. De har sånn der en time travel booth som de reiser i. Okay. Uansett, det er to filmer, 80-tallet. Og nå har det altså blitt bekreftet. Det har vært rykter ganske lenge, men nå har det blitt bekreftet at de to folkene som var med i de filmene, Keanu Reeves og Alex Winter, har blitt bekreftet til å komme tilbake igjen til en ny Bill & Ted-film. Oi, det er jo ganske big news, egentlig.
Ja, altså jeg har på en måte følt det ganske lenge, men og de har snakket om det lenge, om at ja, nå har de manus, og ja, nå nærmer det seg ordentlige greier. Jeg vet ikke, altså, jeg håper bare at det blir bra. Regissøren bak filmen er han som har regissert Galaxy Quest, som for øvrig er ganske bra, sånn der en parodifilm, hvis du ikke har sett den. Så det nå kan jeg anbefale for dere som sitter der hjemme også. Skal vi se. John Wick 3 har begynt å filme. Mm-hmm. Så nå er det rett på filmrullen. Sitter de der og trykker på rekord. Ja, det er jo kjekt. Er du med på de andre John Wick-filmerne du, eller? Nei, det tog jeg ikke hoppet på enda, men... Nei, det er jo kanskje. Keanu Reeves, ja, vet du? Ja, han kjører på han også, for å si det sånn. Ja, han har litt av en karriere akkurat nå, han. Ja. Med John Wick, og kommer tilbake til Bill & Ted. Og, han er en av de skuespillerne som liksom fortsatt ser ut som han er 30, liksom. Ja, han har sånn en fjes som aldri blir eldre. Eller så han ut som han var 50 når han var 30, liksom. Ja, det er ikke godt å si. Jeg føler han alltid liksom, er liksom frem og tilbake der, men... Mm. Ja, det er kjekt, det er kult. Ja da, så det var bare en liten, sånn, en liten hint-greie der. Og så, nå er du gira, Espen, fordi husker du Sherlock Holmes-filmerne fra tidlig 2010-tallet? Jeg tror den første kom i 2009 eller noe sånt. Jeg husker det, ja, men når jeg har sett det... Det har jeg ikke. Men jeg vet at det er med han Downey Jr., eller ikke? Ja. Jo, fordi nå, vet du, nå, your favorite movies are back. Oi. Warner Brothers har satt Sherlock Holmes 3 for jul 2020. Åja. Så nå smeller det, Espen. Ja, det er Iron Man. Nå blir det julafilm. Iron Man i julafilm. Ja. Ja, det er jo ferdig. Nå, han er jo ferdig med Iron Man, da, sikkert. Ja, det er godt mulig. Eller kanskje han pensjonerer seg og bare, nå har jeg lyst til å bli detektiv. Nå er jeg leier superhelt yrke. Ja, ja. Jeg tror det. Han kommer til å bli møkkalig, stakker. Ja, stakker. Han har lyst til å hoppe på andre prosjekter. Ja, jeg har lyst til å se han i noe annet også, egentlig. Jeg har aldri vært bort igjen, egentlig, bortsett fra Marvel-filmerne. Så det har vært... Kult hvis det hadde blitt vellykka. Jeg har veldig lyst til å se de gamle. Eller, de er jo ikke så gamle, men... Ja. Ja. Ja, det er jo 10 år siden. Ja, men, det er liksom... Jeg vet ikke, altså, jeg er 10 år gammelt. Ja, det er jo nesten tenåring det, så det er jo... Nei, det er ikke så gammelt da, men det begynner jo å komme litt opp i året da. Er du 10 år, ja, da begynner du å bli gammel. Jo, fair enough. Uff, da får du meg til å føle meg så gammel ut her, Espen. Eller Dego, for øvrig, du er jo eldre enn meg, du. Ja, et par måneder. Et par måneder, ja. Uff da. Unnskyld meg, folkens, hvis jeg snufser litt i dag. Jeg har forferdelig forkjølelse. Det er ikke noe gøy. Nei. Ok, quick, full fart. Såg du Atomic Blonde? Nei, den fikk vel ikke. Fikk den så bra... Nei, det var det han ikke gjorde, skjønner du. Men, det var litt hypet, men... Ja, fordi at de sa liksom at ja, dette her er damenes John Wick. Ok. Ja, stemmer. Jeg husker ikke så traileren til han. Han så kule traileren i hvert fall. Det så veldig sånn action, fast-paced opplegg med sånn kul stil, men... Ja, jeg har hørt litt blandet, for at folk sier at han er litt sånn dårlig, og folk sier han er bra. Jeg så de første 20 minutterne, halvtimen. Ja. Og så måtte jeg skru det av, for jeg synes det var litt sånn try-hard 80s movie. Ja, okay. Så det takler jeg ikke. Nei. Men uansett, grunnen til at jeg bringer det opp er fordi at de har tydeligvis bekreftet at toen kommer. Okay. Så jeg har null interesse i den filmen der, men jeg tenkte bare å nevne det, sånn i tilfelle noen der hjemme som liker Atomic Blonde. Ja, så nå er vi tilbake som Atomic Brunette i toen. Ja, det var jækla løy hvis de kaller det sånn. Atomic Blonde, altså kolon, brunett, eller noe sånt. Brunett strikes back, ikke sant? Ja. Trien er da... Så får du begge. Ja. Og trien er, hva skal du si? Trien er ginger, eller? Ja, for så vidt. Nei, trien er vel ettervekst, eller? Ja. Er ikke det heter? Når
Når du har farget det, så blir det litt... Ja, når du får sånn som jeg hadde i periode, fordi jeg hadde bleachet håret mitt, og får sånn frosted tips, hvis jeg kaller det. Vet du hva, noe annet som litt interessant også, er at du vet The Rock, ikke sant? Ja. Godeste Dwanye, som jeg kaller han. Fordi, jeg kaller han det fordi at du vet Kanye, ikke sant? Han uttales jo Kanye. Og jeg vet at det ikke skrives helt likt, men jeg synes bare det er så løye å kalle Dwayne Johnson for Dwanye. Ja. Så det bestemte jeg rett og slett for å kalle han det da, så det passer ikke fint. Men det jeg skulle si var at han får betalt $1,000,000 for å tweete om filmene som han er med i. Oi, det hadde jeg likt å fått. Ja, hva ser du for deg hver gang jeg tweeter liksom, nå, i morgen blir det podcast, husk å sjekke ut podcasten på Twitter. Tenk å ha fått $1,000,000 for det liksom. Ja, men altså det er vel... Det er jo nesten lomarisk for han denne, altså. Mm. Jeg vet ikke hvor mye han tjener jeg per film. Han har jo... Det er jo litt forskjellig, sånn som han der en Robert Downey Jr. Han tjener jo sånn 50 mil han på sånne Avengers-filmer og sånne ting. Ja, det er gode penger. Ja, det er det. Men det kommer litt an på hvor store stjerner du er. Altså, jeg føler liksom The Rock, han er jo... Hva skal jeg si? Han har jo begynt å... vært veldig oppsving i det siste, synes jeg. Så ja, jeg liker det. Jeg liker at han har det. Jeg føler det siste året spesielt er veldig mye... Jeg føler liksom du ser alltid han på en plakat. Sånn en gang i måneden nesten, så føler jeg at han er på en av de plakatene som blir stilt opp. Ja. Så, nei, det er kjekt det. Vi liker Dwanye. Ja. Stade. Han er ordentlig koselig kar, vet du. Jeg føler liksom hver gang jeg ser han på skjermen, så er det liksom sånn at jeg koser meg, liksom. Jo mer filmer du ser av han, så du får en slags connection, bare, åh, han er kompis, du bare skjønner han, liksom. Det er merkelig. Men, ja, det er det. Han er kjekk. Det er bedre enn det meste, skal jeg si det. Jeg føler liksom at star power. Ja, ja, nei, men, altså, det var, vi sier ja til mer The Rock, altså. Ja, det er bare kos. Ja, det er litt løy, egentlig. Fordi at jeg føler liksom at star power akkurat nå er på en måte ikke eksisterende lenger. Hva tid var det siste liksom du sa, ja, han her er med i denne filmen? Paul Blart. Kevin James, hallo. Det er sant. Ja. Det er et unntak. Og Paul Blart 2 må nevnes. Ja, hva tid kommer Paul Blart 3? Jeg sitter og venter. Nei, det er akkurat det. Han kommer når du minst forventer den. Skal jeg si det? Jeg føler det kommer til å bli sånn mission av denne podcasten, at når Paul Blart 3 kommer, da må vi kjøre på med, da er vi ferdige. Da har vi gjort målet her, altså. Ja, denne podcasten er lagt som en hyllest til Kevin James, det er bare for å få Paul Blart World Cup 3. Nei, men sånn helt seriøst, jeg tror faktisk det er godt mulig, nå som jeg ser Netflix er veldig mye involveret med Adam Sandler og Kevin James, som spiller da Paul Blart, de har veldig mye sånn samarbeid nå og lager Netflix-originaler, så det er godt mulig at du får sett en Paul Blart 3 en dag på Netflix. Det hadde vært helt nydelig. Altså, ikke bare for memes og sin skyld, men jeg liker faktisk. Jeg synes filmen er underholdende, så at den har sin verdi. Så det sier jeg for deg ja takk til. Det er bra, det er bra. Nå satser vi på at en dag i podcasten så leser jeg nyheter, og så kommer det Paul Blart News. Ja, det satser vi på. Skal vi se her. Ja, du vet, husker du han godeste Weinstein-fyren som gikk og tafsa på damer, og så fant Hollywood ut av det, og så ble alle sure? Det husker jeg. For det, han er jo ikke akkurat den snille karen her. Nei. Nå har hans eget selskap, som er oppkalt etter han, Weinstein Company, har bestemt seg for å fjerne han fra selskapet. Oh, ja. Så nå kommer ikke han til å være involvert i selskapet lenger. Vet du din navn til bare Company, da? Ja, jeg tror det. Vi må fjerne Weinstein ut av titlen sin nå. Rip. Uffa meg. Jeg håper det, altså. Ja, det har vært stas. Neida. Ser de filmer nå? Det kommer opp sånn logo da, i begynnelsen av filmen, liksom, kommer det opp sånn, Company. Og alle bare, hva i helsikken er det? Det er jo i Prison Break, da er det jo bad guys, ikke det, Company eller noe sånt. Kanskje, ja, jeg tror kanskje, det. Kanskje det egentlig er bare sånn, ja, sånn insane
heter det? Nå spårer jeg helt. Jeg vet ikke, altså, kanskje de bare hadde sånn, de så for fremtiden. De visste at det var ikke, så... Det var en konspirasjonsteori. Ja. Så vi bare ser at nå holder jo Disney på å drive og lage disse filmene sine om igjen. De går gjennom bakkatalogen sin, og så går de og prøver å lage filmene om igjen. Ja. Og det kan jo bli litt irriterende. Fordi det er ikke alltid det er like verdt det, liksom, å holde på å lage de, akkurat de filmene på nytt igjen. I hvert fall noen av de, for det er jo akkurat det samme filmen igjen. Ja. Det hadde vært kult hvis de hadde liksom lagt en litt sånn annerledes twist på historien, men sånn som Beauty and the Beast. Jeg vet ikke, altså. Det liksom, hadde de gjort en twist, så sier jeg for meg at folk hadde blitt veldig sinte. Men igjen, jeg skjønner liksom ikke, altså jeg skjønner jo på, altså tingene er jo, det er jo penger, og de vil nå til et nytt publikum som vokser opp nå, altså det er jo 20-30 år siden disse historiene kom ut på film. Så de vil jo nå til et nytt publikum, obviously, med ny teknologi og sånt, men ja, nei, det hadde vært kjekt med litt mer originale historier, og ikke bare... Ikke det samme. Altså, nå vil jo jeg gjerne ha... Nei, jeg gleder meg til Lion King. Det er jo stjernespekka cast til den filmen. Men, ja. Ja, jeg vet ikke, altså. Jeg er litt sånn skeptisk. Ja, for du har... Jeg har ikke likt de andre. Jeg har ikke likt jungelboken. Den synes jeg ikke var noe bra. Nei, den likte jeg veldig godt, faktisk. Ja, og Beauty, ja, vi kan krangle at dagen kommer ned, men Beauty and the Beast var jeg heller ikke noe fan av, så... Ja, den har jeg ikke sett. Nei, uff. Så du vet, det skal ikke være lett. Nei, det skal ikke være. Bare sånn for dere, sånn for dere der hjemme, det som er så gøy med meg og Espen i podcast, er at vi har liksom veldig sånn, av og til veldig sånn kranglende meninger om film. Ja. Så det kan være at vi kommer i sånn skikkelig sånn heated discussion om Jungleboken, for eksempel. Men vi skal ikke ta den nå, for nei, det er ikke det handler om nå. Det kan vi ta en annen gang. For det handler om nå er at Mulan, vet du, har tydeligvis et $290, nei, $290 budsjett. Jeg lommer til han, Disney. Ja, ja. Nei, da, det er $290 million budsjett. Og det er jo ganske svært. Filmer har jo som regel ikke så stor budsjett da. Den siste filmen jeg kan tenke på som hadde så stor budsjett var begge Avengers-filmerne til sammen, for de filmet de jo sammen. Ja, de hadde vel 300 millioner dollar. Ja, ja. De filmet de to back-to-back, så jeg tror budsjettet var på $300 million. Ja, jeg tror det var noe sånn. Ok. Ja, men da setter du litt i perspektiv i hvert fall. Se litt om Disney og hvor mye penger de faktisk sitter på med. Ja, jeg er litt sånn sjokkert, kan du si. Det var voldsomt mye, greier. Ja, så vil jeg bare si at det er full fart. Har du sett Tenacious D, eller? Jeg har sett slutten, og så har jeg sett starten. Ok. Jeg husker ikke starten, jeg var mindre. Altså, det er en sang da de begynner med. Det, jeg tror det er når de to i det bandet eller, møtes, som jeg synes var veldig fengende. Okay. Så, ja. Så nei, også husker jeg at jeg googlet eller YouTubet slutten for noen år siden, for jeg ville se hva som skjedde i slutten. Nå skal jeg ikke spoile hva som skjer, men det... Ja. Ok, men nå kommer du til å ha et helt nytt klipp og YouTube har slutten på, for jeg kommer til å ha demonstrert at den andre filmen kom ut. Supert, da skal jeg YouTube har slutten på den, kanskje den er like bra. Faen meg. Ja, det blir bra. Nå gir jeg meg. Også det siste jeg kommer til å ta opp nå, bare sånn før vi går videre, er at du vet, Disney har jo veldig lyst til å kjøpe Fox, ikke sant? Ok, ja. Og det hadde jo vært bra på noen måter, og dårlig på noen andre måter. På en måte så er det jo bra, fordi at da får vi jo alle disse Marvel-karakterene våre tilbake igjen i samme universet, for øvrig. Ja, hvem er det? Fox er det Fantastic Four? Det er X-Men. Ja, X-Men og Fantastic Four. Ja. Så det gjør rettighetene til. Mhm. Så det kan bli veldig bra. Men nå har Comcast, svært selskap i Amerika, tydeligvis spurt investmentbanken deres om mer penger, sånn at de kan potensielt legge henne et bud på $60 milliarder.
Så nå ble det full baluba, for å si det sånn. Herregud, såpass. Ja, altså gjelder det Fox-rettigheten det da? Ja, det er hele Fox-selskapet, med unntak av Fox News og litt av sporten deres. Ja, ok. For hvis Comcast kjøper dem, da får de jo tilgang til et svært bibliotek av movies altså, og TV og alt det sammen. Så. Tingen er jo, det er litt sånn trist egentlig det med Disney i dagens industri. Altså, de har jo, det er sånn, nesten hver måned så kommer det ut en ny Disney-film. Det er jo bare Disney, Disney, Disney nå. Ja, det er løye. Jeg tror det var sånn, jeg leste en plass at det var cirka 30% av alle filmer som kom ut er Disney, Disney-ting. Det er ganske sykt. Og det er, jo, det er jo litt mye hvis du tenker på liksom 30%. Det er jo ganske mye av alle filmer. Og det er jo ikke bare filmerne heller, så det kommer jo leker og spill og alt slags også. Altså det er jo helt sykt merket for det greiene der. Ja, det er det. Mm. Unnskyld meg. Så jeg håper at, for min del så hadde det vært bedre, synes jeg, om Disney hadde kjøpt det, bare fordi at da får vi Fantastic Four-filmen med alt jeg har lyst på. Ja. Så jeg er litt egoistisk der, men... Og Doom også, selvfølgelig. Doom er vel veldig viktig for villen, universet til Dr. Doom. Han er vel en ganske sånn badass dude. Han er ganske svær i Marvel Comics i hvert fall. Ja. Så jeg håper i hvert fall at... at de får tak i det. Jeg vet ikke hva... Hvis Comcast kjøper det, så føler jeg bare det blir mer av det samme. Jeg vet ikke, liksom ikke helt hva nytt jeg kan bringe til... Nei, og Comcast har et ganske dårlig rykte også, da, i USA. Det er ganske sånn shitty customer service og sånt for de som bor der. Jeg har i hvert fall ikke hørt. Så, ja, nei, det er sant. Alle hater Comcast. Ja, det er jo nesten litt sånn vits nesten på nettet. Sånn jeg har forstått det. Ja, de er evil, evil Comcast. Ja, det er ikke helt sånn alltid box og get for å si det sånt som har i Norge. Nei. Hashtag sponsor, come on, help us, alltid box og get. Ja, trenger good internet. Give me that download speed, please. Ja, please send det til Australia, jeg trenger det, please. Ja, de får bygge sånn fiber, de får en underkjø fiber opplegg til deg. Ja, jeg håper det, altså. Jeg synes det er irriterende. For dere som ikke vet, så bor jeg i Australia. Ja. Og det er derfor jeg sitter og krangler litt om det, for at det er ikke like bra internet her i Australia som i god gamle Norge. Nei. Og det er jo litt synd. Og det er jo ganske dyrt for eventuelt ha bra internett i Australia, er det ikke? For det er så... Ja da, altså, vi har ikke så dårlig internett med, altså, så det burde jo fungere dette her, det er ikke det. Men vi prøver. Ja. Uansett, det var alt jeg hadde å si om news for i dag. For dere kjære lyttere som hører på, så var det slutten av nyhetene. Og nå går vi videre til dagens tema, som er norske filmer. Og Espen, kanskje du snakker litt om norske filmer-tema før vi går skikkelig inn i det? Jo da, altså, norske filmer er ganske... Det er sånn... Jeg vet ikke, det er bare... Jeg liker veldig godt mange norske filmer. Jeg vet ikke om det er fordi jeg er norsk selv, eller hva det er, men det er bare... Det er så mange gode historier som blir fortalt i norske filmer, så du ikke ser Hollywood-lag og sånt. Og det er sånne fine egenverdier med de norske filmerne, synes jeg. Og det har kommet både bra og dårlig oppover årene, som sikkert de fleste har sett. Jeg føler det på en måte... Hva sier du? Nei, bare fortsett du. Jeg føler på en måte at norske filmer er sånn, vi er litt mer stolte over kulturen vår enn your average country. Jeg merker spesielt det her i Australia, for her i Australia så er det sånn, hvis en australsk film kommer ut, så er det liksom, det er nesten ingen som bryr seg om det. Nei. Mens i Norge så er det sånn, hvis bølgen kommer ut liksom, så kommer det jo flere hundre tusen av folk som springer til kinoen fordi de har lyst til å se på norsk katastrofefilm liksom. Ja, det er liksom det. Så det er litt sykt. Jeg er veldig fan av norsk filmkulturen. Jeg synes den er spennende. Spesielt å følge med på oppover alle årene, hvor stor den har blitt. Vi så jo det, som sagt, på bølgen sist, og det blir sikkert like stort med Kjelve som kommer. Så, ja, jeg gleder meg til den, jeg. Ja, det blir... Jeg vet ikke. Det kan liksom bli skikkelig... Det kan enten bli skikkelig cringe og memes, eller så kan det bli sånn...
legit bra liksom, men jeg tror jeg lener litt mer mot cringe memes. Ja, altså vi kan jo gjerne godt se hva vi synes som bølgen først da. Bølgen, altså, det var en film jeg gleder meg veldig mye til. Jeg så trailer og bare, dette så gøy ut. Men så satt jeg i salen og så igjen på kino, premiere var det vel sitt, tror jeg da. Og bare, det var bare lovende, så kul, litt sånn kul karakter og sånn. Så jeg ikke helt fan av den der at det liksom alltid, når det familier sånn, skal det alltid være inn fra Sørland, og inn fra Vestland, og inn fra Østland, og inn fra Nord-Norge, det er liksom litt fullt. Ja, litt multikulturell, kan du si. Veldig ekstrem multikulturell. Ja, men altså, du har jo sett nok norske filmer til du på en måte aksepterer det nå. Så det er helt greit for så vidt, men jeg vet ikke, filmen, jeg følte det var ganske kult premiss, og bare liksom tanken på, det er jo kult, det kan jo faktisk skje på ekte, wow. Og man har jo hørt litt om det der en fjellet som skulle dette ned og sånt også, og det kunne jo skje litt der, men så kommer det filmen da, og han var ikke sånn. Det var liksom 5 minutter, sånn sikkert, så var åtte etter gode 5 minutter. Altså, det var liksom en spenningskurven, gikk sånn, litt sånn opp, og så gikk han rett ned, og så holdt han seg ned, synes jeg da. Ja, det er liksom det at når etter, altså når du sitter og venter på bølgen, ja. Og det er jo ikke noe spoiler å si at det er jo i svære bølger i denne filmen her. Det er jo det alle venter på. Ja, og, så når du sitter og venter på den, da er det liksom litt spennende. Men med en gang det er ferdig, så er det liksom sånn, ja, hva nå da? Ja, det er liksom, du håper liksom at bølger skal rive deg med, liksom at du, at det er ikke som du er der selv, og han klarer for så vidt, jeg synes han er veldig intens, når alt det der skjer, men liksom det bare, ja, det blir så sykt overfladisk, føler jeg, de scenene som etterfølger, og litt av det som skjedde før også, at jeg føler meg ikke knyttet til noen av personene, nei, jeg vet ikke, det er litt for klisjé for min del, da. Ja, altså, den filmen blir, jeg føler, altså, jeg liker for øvrig bølgen, jeg da, jeg synes han er litt sånn, det som du sier, jeg er litt enig med at han er gjerne litt klisjé og litt sånne ting, men jeg liker han litt på en måte at, fordi han er litt teit, ikke sant, jeg synes det er veldig morsomt av og til med litt sånne teite filmer, sånn som San Andreas for eksempel, en katastroffilm med The Rock som er helt sånn off the walls sprø. Men hvis du skal være sånn katastrofilm, så må du på en måte gå helt ekstremt med det. Du kan ikke bare liksom holde tilbake igjen. Du må på en måte være helt crazy med det. Ja, det var liksom, de hadde liksom, det var liksom litt på begge deler. Det var liksom en film som prøvde å ta seg selv seriøst. Og jeg kjenner mange som synes filmen er dritbra, og synes den var, wow, dette var en syk opplevelse, liksom. Dette vil jeg se igjen, og det er jo mange derfor sikkert mange gleder seg til selv også, for de fikk så god opplevelse med bølgen, men jeg føler liksom filmen tok seg litt for seriøst til måten de utviklet. De burde hatt det litt mer gøy med det. Ja, enten hatt litt mer gøy med det, eller et bedre skrevet manus, rett og slett, synes jeg. Jeg synes det var imponerende bruk av CGI og natur og landskap, altså landskapet de satte og brukte. Det var jo veldig fint. Det blir jo ikke mer norsk nesten. Men jeg føler manuset ikke var, det var ikke helt der. Det traff ikke meg i hvert fall. Nei, altså hvis det er en ting jeg har lyst til å si av det, så er det at norske filmer får ofte litt sånn ekstra sånn, leeway på grunn av, altså de får litt ekstra sånn, ja, det går fint fordi at det går fint altså, fordi at vi er jo bare kjære lille Norge, vi er ikke så flinke som Hollywood liksom. Jeg føler liksom at folk er litt der. Ja. Men allikevel så er det liksom sånn at du bør på en måte dømme film likt, ikke sant? Ja da, vi kan ikke liksom ta og se at det er en norsk film, det har mindre budsjett og alt det der. Du må, jeg har sett norske filmer som måler seg opp til Hollywood, liksom. Ja. Og da må jeg kunne sette liksom standarden for norske filmer i en plass. Og det, jeg har det med Hollywood-filmerne, og når bølgen ikke er helt klar å leve opp til det, spesielt på historiedelen, så da blir det som det blir. Ja, det er litt synd det, altså. Men, det med, har du noen norske filmer som du har lyst til å trekke frem som du vil anbefale til
anbefaler til, til folket. Ja, vi kan jo ta og begynne med den som kom ut i, i fjor. Den, den 12. mann, er det han heter? Ja, den var jo, stemmer det. Den var veldig bra, synes jeg. Den hadde liksom en ny og interessant historie, som jeg ikke hadde hørt før. Så jeg visste ingenting om jeg har hørt at det skal være en relativt kjent, men jeg har aldri fått den med meg i hvert fall. Og det, jeg følte liksom utfordringen av den filmen, den var veldig intens, eller den filmen var, den holdt liksom min oppmerksomhet, altså han klarte å holde på min oppmerksomhet, og det er ikke mange filmer som klarer. Nei, jeg merker det at skuespillerpresentasjonen fra, hva den heter, Thomas et eller annet, han heter Thomas i hvert fall, han fingeren, vet du, hovedskuespilleren. Ja. Ja, nei. Han er jo utrolig flinke, ja, følte jeg da, han, i den rollen der. Ja, det er jo helt sykt. Jeg synes mange av de birollene var veldig flinke også. Det som så forfriskende var jo at det var så mange ukjente fjes. Og det er ikke ofte du sier i norske filmer. Det er veldig mye det samme. Det er de samme 12 som går igjen, ja. Ja, det. Så. Man har bare 12 skuespillere med i Norge, skjønner du, ja, derfor? Dette var den 12. mann. Man har gått gjennom de 11 forrige nå. Neida. Bringing it back. Ja, altså, nei, den liker jeg altså. Men også en annen som er en av mine favoritt norske filmer, det må være Kongen av Bastøy. Har du sett den? Nei, den har jeg ikke sett. Nei, det er jo noen historier som eller er ekte historie. Eller basert på ekte historie. Det er veldig mange norske gode filmer som er basert på ekte hendelser. Det er litt rart, men det er Mario, Max Manus og alt det der også. Det er masse bra. Uansett, det er noe, det er veldig, den er sånn ekte. Det er sånn wow. Du får liksom sånn skikkelig sånn wow-følelse og medfølelse for. Jeg kan kort si hva det handler om. Det er jo de unge, eller ungdommer fra Norge, da, så det er liksom, ikke liksom, det er liksom de sånn kriminelle, da. Ikke helt sånn kriminelle, men så blir sendt opp på en øy da, med folks jobb, med norske sånn, folks jobb for Tyskland, tror jeg det. Jeg er ikke helt, jeg tror det. Og da skal de jobbe, det er på en måte en slags konsentrasjonskamp på en øy da. Så skjer det litt av hvert der da. Jeg skal ikke spoile det. Det er veldig. Det er det drama liksom? Det er drama, ja. Og han skuespilleren, han er så sykt flink. Jeg har sett han i noen sånne kortfilmer. Men jeg savner å se han igjen, altså. Han er så flink. Det er en film jeg anbefaler alle å se. Ja, da må jeg legge den på liste mi, altså. Det må du. Nei, men du da, har du noen... Altså, favoritt norske filmen min er jo Hodejegerne. Det digger jeg, sånn til de tusener. Det er en ufattelig god, bra skrevet film, med en historie som måtte hele tiden måtte bygge seg opp, føler jeg. Og Axel Hennie gjør en veldig bra jobb. Det er litt rart å høre Game of Thrones-fyren snakke dansk. Åja, jeg har ikke sett Hodejegerne. Det er jo en film jeg garantert må få sett. Ja, det sa du. Ja, det må du få se. Den er god. Ja, ok. Fordi at de klarer på en måte å lage en thriller som føles litt annerledes ut. Altså, du vet, du har jo som regel alle thrillere fra Hollywood, sånn typisk sånn, hva skal jeg si, Liam Neeson, Taken 3, liksom. Ja. Altså, det er det samme du har sett 100 ganger, og det var en fyr som springer ifra noen, eller si jakter på noen. Men her så følte jeg på en måte at de tok den sjangeren, på en måte, endret ting litt grann, for det bedre. Ja, det er undersengt. Så ja, den liker jeg veldig godt. Men en annen er noe. Jeg har ikke sett de to andre filmerne i Mannen som elsket Yngve i serien. Jeg har ikke sett de to første. Men Kompani Orheim liker jeg veldig godt. Ja. Det er liksom den tredje filmen, og så er det en prequel, men den eneste jeg har sett. Ja. Så det likte jeg veldig godt, faktisk. Ja, nei, jeg har sett Mannen som elsket Yngve. Det er en veldig sterk historie og løgn kjekke film. Så. Ja. Nei, det er rart. Jeg skulle gjerne sitte den en gang, men jeg fikk ikke tak igjen her i Australia, vet du. Nei, det... Prøv igjen neste gang. Ja, vi gjør det. Men den liker jeg veldig godt. Det er jo Kristoffer Joner med igjen, vet du, som spiller en stakkarslig far som ikke har det så lett.
Men det beste med den filmen er jo, føler jeg, atmosfæren. Og han er veldig flink til å på en måte fange hvordan det var å være barn i Norge. Og da sikkert spesielt på 80-tallet, når den filmen handler om. Så det er veldig sånn rart å se liksom, unger som driver sykler i gaten. Og sånn. Når 80-tallets filmer, så ser du som regel i Amerika, så ser du hele tiden hvordan det var der. Men å se hvordan det var i Norge, føler jeg er liksom... Nei, det var, litt, det var noe unikt med den filmen der. Og så reiser jeg til Stavanger, og så ser du, å, det er Stavanger, det har jeg vært. Det er alltid litt sånn, litt sånn snålt å gjøre det. Ja, du får en slags nostalgifølelse. Ja, og det er jo, filmen handler litt om det også, så sånn sett så passer det veldig, veldig bra inn. Ja. Mm. Så det er de to filmene jeg kan tenke på, utenom det klisjé-greiene og sier flåklipper og liksom sånne ting. Ja, ja. Men den jula-filmen som kom ut med flåklipper, den nye som kom ut for et par år siden, ja. Den likte jeg veldig godt. Ah, ja, den handler om snøkanon og... Nei, den er faktisk veldig bra, sånn snøkanon og noen greier, så det er faktisk veldig bra jula-film. Ja, jeg så jo de skulle lage... remake, nå er det gamle Flåklipper-spillet. Jeg vet ikke om du kjenner til det. Det gleder jeg meg til. Jeg hørte det. Det var veldig gøy å huske det først da. Så nå skal de ha en sånn fullstendig, complete remake med alt. Så. Det er hype. Du vet ikke hva jeg kommer til å spille i sommer. Ja. Eller jeg vet ikke hva tid det kommer ut i da, men... Ja, det kommer ut i sommer. Confirmed on Filmkos-podcast. Ja, Filmkos-podcast, Flåklipper-spillet, som jeg selvfølgelig vet mye om, kommer ut i sommer. Ja. You heard it here first, folks. Filmkos eksklusiv. Den siste norske filmen, det var jo bare den som sa overrasket meg mest. Det var jo den siste den filmen vi så rett før du reiste tilbake til Australia. Jeg vet ikke om du husker. Carlo Spando? Nei, den så du alene. Den så du ikke med meg. Ja, det var en, ja, det skulle jeg si, tenkte jeg. Elling. Ja, og herregud, ja, ja, selvfølgelig, Elling. Ja, ja. Den overrasket meg veldig. Den var veldig morsom. Jeg var så skeptisk, fordi den er jo fra 2000, ikke sant? Og norske filmer er fra 2000, det høres jo veldig skummelt ut, fordi det var jo liksom, jeg føler liksom at norsk film ikke ble sånn skikkelig, skikkelig bra før sånn 2010 eller noe sånt, rundt der. Det tok i hvert fall veldig lang tid, før det ble mer bra filmer. Fordi før så var det jo her og der noe bra, men da måtte sprengte filmindustrien litt i Norge. Men ja, Elling er fra 2000, og den likte jeg veldig godt. Det var jo ordentlig kosefilm. Ja, veldig rolig film, men han har på en måte skikkelig sånne karakterer, så du på en måte kjenner deg litt igjen. Ja, det er liksom det. Den filmen er så flink til å bygge på en måte den som ser på, og det som er i filmen, liksom et forhold mellom det. Du føler på en måte skikkelig sånn nærhet knyttet til spesielt Elling, da. Det er sånn... Du vet liksom, du lærer deg litt å tenke hvordan han tenker, og hvordan de er gjerne rundt hvordan de tenker, så det er veldig, det er litt rart at den filmen fra 2000 har klart å holde seg så godt så han gjør enda, synes han er jeg da. Så. Ja, for jeg hadde ikke sett den før med så gang. Nei, det hadde ikke jeg. Jeg så vel oppfølgeren, eller jeg vet ikke om det er vel egentlig en prequel. Ja, altså det er to stykker til, og en av de er en prequel, tror jeg. Ja, ja, for jeg vet at jeg har sett den da jeg var liten, men jeg husker ingenting av det. Jeg husker bare den med mor og sti på ferie, tror jeg, og sånt. Åja. Men, ja, nei, jeg var så veldig overrasket over den filmen her, så... Mm. Den synes jeg alle i hvert fall er ungdom pluss for å se den. Mm. Helst med... Den ligger jo på Netflix, tror jeg. Ja, det var vel den med sånn, tror jeg, så... Se med noen kompiser eller veninner og kos deg. Ja. Da blir det kos. Og filmkos, det er det det handler om her. Ja, det er ikke det er ikke noe filmgretten podcast etter dette. Det er filmkos. Nei. Vi skal ha det koselig, vet du. Så tapp dere pyjamasen og kos dere i scenen, kanskje. Vi får se hvordan det går. Men ja. Så jeg er jo veldig imponert over hvor norske film er nå, da. Ja. TV også, for så vidt. Ja, det føler jeg. Jeg er litt sånn out of the loop med TV-en, fordi at jeg har jo som sagt ikke tilgang til det når jeg er her nede. Men jeg hører jo så mye bra om TV-serier og greier som kommer ut i Norge, så det er jo lovende. Så er det noe du vil trekke frem? Det som jeg tenker mest på, det må vel være Julie Blodfjell, som var fjorårets julekalender.
Det var så fantastiskt bra. Det är liksom min humor akkurat. Den träffar mig så gott. Så, ja. Ja. Det är bara som för du fortsätter där. Jag trodde legit du sa Judy Blåfjäll och jag tänkte den kommer ut som jag vet inte jag 18 Blåfjäll och så här. Det får så dritt bra, jag lovar. Ja, men det är konstigt det, alltså det är så massa bra. Ja, ja, det är konstigt julakalender. Vi ska inte badmouta Julie Blåfjäll alltså. Nej då. Men Julie Blåfjäll, ja, det är jag enig i. Den fick jag sitt. Ja, det gjorde den. Den likte jag väldigt gott. Mm, det är väldigt sån kul vri på krimgenren. De får väldigt gott den humorens design där, alltså det. Och den var ju faktiskt, han var faktiskt skrevet bra, följt jag. Ja, det var sånn, du tänker, alltså, när du tänker bara navnet, bara, herregud, att det må vara den mest cringeaste grejen är Julie Blåfjäll, och pröva vara en parodi på Julie Blåfjäll, liksom. Men det är ju helt motsatt av det. Det är ju inte lite i närheten, och de pröver inte, det är inte. Det är bara på navn, ska jag säga. Det är bara navnet det handlar nästan. Mm. Så det... Ta av hvis du ikke har sett det, altså, det jo, altså, nå blir det sikkert litt mange sånn, se dette, men nå har det i hvert fall noe man kan se til jul. Det anbefaler jeg virkelig. Ja, se en episode på dagen. Du kommer sikkert i repriser. Ja, det gjør det nok. Jeg håper det var kjekt med noe lignende i hvert fall fremover. Vi må bare se, kanskje det kommer en sesong 2. Ja, kanskje det, du vet aldri. Ja. Sequel-serie, liksom. Ja, det Nei, vet du hva? Norsk film, det er så gøy. Det er så koselig. Jeg føler liksom at vi bør trekke frem litt flere norske filmer her på denne podcasten. For at jeg er veldig stolt av vårt lille fedreland som lager disse snåle filmerne, og som en filmskaper som selv har lyst til å være med og lage film, så er det jo koselig å se at filmindustrien i Norge er på såpass oppsving. Da. Jeg føler liksom hele tiden noe mer og mer som skjer der. Vi har jo nettopp hatt... Tom Cruise på besök i Brekestolen så vi hoppar och prövar att ta selvmord, så det är ju ja, och Hollywood kommer också, ska jag säga. Mm. Och Superman har väl varit med och hoppat lite kanske. Han är Henry Cavill eller något. Ja, vet du, hvis den filmen där är inte är bra, så blir jag så sur för att de ödlar Justice League med att ha en bart på han. Ja. Han fick inte lov att shave på grund av den jäkla barten. Herregud, da bør det være verdt her, altså. Ja. Nei, men det er kjekt. Jeg føler alltid lese en artikkel her, eller det kommer opp på en nyhetssida, altså en avis, der det står et eller annet. Denne filmen blir sponset av for x antall kroner og sånt. Det er kjekt å se. Det samme masse kortfilmer. Det er masse gode norske kortfilmer. Så det er kjekt at Norge endelig begynner å tørre litt og satse litt på kultur. Kultur, så ikke bare ski. Og i hvert fall nye kulturer, og ikke bare litt. Ja, det er så skummelt når du bare lager litt, men hvis du lager mer, så blir det mye bedre. Jeg merker det, det er jo mye flere norske filmer som kommer på kino nå, føler jeg i hvert fall, enn det var før. Det føler jeg også. Det er kjekt, jeg er veldig glad i norsk film og serie, egentlig. Så... Ja, nei. Ja. Det er vel egentlig klart man har å se om norsk film sånn, som et løst samtaleemne, tror jeg. Ja. Så nå tenkte jeg at nå kan vi gå over til spørsmål fra publiken. Og for dere som hører på nå, som har lyst til å stille spørsmål i fremtiden, dere finner meg på Twitter, et filmkos, og der kan dere sende inn spørsmål og hashtagge filmkospodcast, så kommer vi til å se den tweeten og gjerne svare på den i podcasten. For det er alltid kjekt å ha litt spørsmål. Og hvis det er noen på Twitchen nå, så gjør vi det jo. Men vi tar Twitter først. Så Espen, du kan lede dette segmentet. Ja, skal vi se, bare gi meg 2 sekunder. Ja. Det är grejt. Jag fick faktiskt ganska mycket frågor in. Ja, det är väldigt käckt. Men jag ska bara finna så med få lite namn nog att det inte bara är frågor. Må ju ge dig cred, det är så det som spör oss. Vi kan börja med första från Sigve Rud Dankel eller @Sigge Dankel. Jag beklagar mig, jag pronounced det fel, men
Sånn kan det gå. Og han spør, hva deres favoritt Pixar-film? Pixar, ja. Mm-hmm. Pixar. Ja, jeg kan begynne med den. Jeg har for øvrig et ganske greit forhold til Pixar, jeg, som mange andre. De er et flott selskap som lager masse gode filmer. Og jeg, når det kommer til favoritt Pixar-film, jeg husker jeg digget jo Toy Story-filmerne når jeg var liten. Jeg har ikke sittet på ganske lenge, så jeg husker ikke helt hva det er for noe. Og akkurat nå så bør det vel være... den er vanskelig, altså, for det er så mye bra. Men det er sikkert Monsters Inc. eller... Ja, altså Monsterbedriften, for eller, de som kjenner det. Monster, ja, Monsterbedriften, ja, stemmer på norsk. Ja. Eller om man får det skikkelig. Ja, da, det er en norsk podcast, vet du. Ja. Jeg tror vi kaller det Monsterbedriften, eller De Utrolige, eller... ja, eller en av Toy Story-filmerne. Toy Story 3, tror jeg gjerne. Eller Toy Story 2. Mm. Ja, jeg må se det på nyttet. Altså, jeg har ikke sett det siden jeg var... Siden jeg gikk på varen. Nei, det løyer det. For jeg husker, jeg så så mye på det når jeg var liten, men nå føler jeg ikke jeg sitter på sånn kjempe lenger. Ja, jeg husker da jo. Det var jo nesten på repeat på VHS-en det. Så det må nesten... ja. Det må nesten bli Blu-ray-kjøpt ja, for å sette på nytt. Ja, vet du hva. Hva er favoriten din da? Jeg tenkte litt på det, og en av mine favorittfilmer gjennom tidene, det er De Utrolige, så da regner jeg nesten med at jeg må bare skvipe den inn der. Jeg synes den filmen, den er så, det er en av de beste superheltfilmer nå, for så vidt, synes jeg. Den klarer for så mye til. Det er liksom en sånn fine familiehistorie, og god skurk, eller bad guy. Så nei, jeg bare synes at filmen den sitter meg så veldig nært i hjertet, så den er veldig flott. Og, ja, og, det er løyre at... Nei, hva sier du? Ja, nei, altså det er jo sommer, blir jo De Utrolige To. Ja, ja. Det blir skoj. Det gleder meg også. Ja, jeg håper det blir like bra. Jeg må bare si at jeg er veldig imponert over regissør Brad Bird, ja. Som står bak De Utrolige, og... Ja, og en av mine favorittfilmer, Iron Giant. Mm, veldig flink regissør når han lager animasjon. Yeah. Når han har prøvd å lage live action, så har det ikke vært så bra. Men animasjon er han veldig god på. Mm. Så jeg har stor tro på oppfølgeren. Jeg håper ikke den skuffer, for at han, jeg tror han fortsatt vet hva han holder på med. Så fingers crossed, skal vi si. Ja, og det er ikke bare det. Altså, de har jo snakket veldig lenge om denne filmen, og laget en oppfølger til De Utrolige. Og... Jeg husker en av de første tingene jeg leste, det var at han ville ikke lage filmen før han hadde fått et skikkelig godt manus på plass. Ja. Og det at de har lagt filmen nå, altså han er jo sikkert under post-production eller ferdig for så vidt, jeg vet ikke, men det at de har lagt den er jo veldig, det er jo veldig, det er jo noe å glede seg til. Det bør det jo være. Og jeg synes traileren også er veldig vittige, så det blir gøy. Ja. Ja, jeg håper det blir bra, altså. Jeg håper det kommer ut i sommer. Ja. Kommer du til juli? Ja, jeg tror det. Ja. Mm. All right, neste spørsmål. Neste spørsmål skal vi se. Da har vi... fra en som sikkert de fleste som hører på podcasten kjenner til, det er han selveste Niklas Halvorsen, eller Nick Halv. Han går under mange alias. Men ja, han spør oss om våres beste og verste kinoopplevelse. Åh, den er tøffe da. Ja, den er ikke lett. Fordi jeg har litt forskjellige. Det kommer an på hva vi definerer som beste kinoopplevelse. Altså, jeg tenker, ja, som det er film eller bare kinoen. Ja. Ja, altså, for meg så tror jeg noe av det beste... Jeg husker når jeg var liten, så tok pappa meg med og så Harry Potter-filmerne. Mm. Og det synes jeg alltid var så løye, fordi at jeg husker å se på de filmene der, og så kikket jeg over på siden, og så så jeg at han satt der og sov, når han sovna. Oh, ja. Og det gjorde han på sikkert hver eneste Harry Potter-film som kom ut. Jeg synes det var litt morsomt. Ja, det ser jeg. Så det sitter godt i hjertet, skal du si. Men som med tanke på filmen, så vil jeg si at Interstellar er nok en av de kraftigste kinoopplevelsene jeg har hatt. Ja.
Da husker jeg at hjertet dunket og alt var helt intenst. Ja, jeg har faktisk en løgn historie fra når jeg gikk og så på Interstellar på kino. Ja, flott, det gjelder vi. Ja, nei, den startet flott, den var fint, og rundt 5-20, nei, hva var det, en halvtime ute i filmen, så bare sa skjermen, ok, nå skal vi stoppe å spille filmen. Så det ble en liten blue screen på kino, det var en veldig snodig opplevelse. Ja. Så klarte de ikke å komme tilbake til der filmen stoppet, altså, men begynte jo nesten helt på begynnelsen igjen. Så da fikk jeg en liten sånn rewatch og en liten recap fra hva har den tidlige i Interstellar. Så, ja. Det var en sånn rar opplevelse da, men... Jeg vet ikke, det tror jeg aldri har skjedd med meg. Jeg tror aldri jeg har vært på kino og så har det krasjet. Men jeg vet at det skjer. Ja, det skjer. Jeg opplevde det. Jeg får noen kommentarer at de sier at min lyd er bra, men du er helt mutet på streamen. Å? Helt mutet? Ja, nei, jeg vet ikke. Oi, ja, nei, jeg vet ikke. Nei, jeg spiller nå fortsatt inn lyd og sånt, så... Ja. Nei, men vi fikser det til neste podcast. Det er pilot. Det skjer tekniske problemer. Ja, det blir litt teknisk problem. Mm. Men ja, nei, det var din beste og verste, Interstellar og... Ja, altså, jeg vet ikke hva... Nei. Verste kinoopplevelsen... Ok, jeg har en. Mm. Verste kinoopplevelsen er Pirates of the Caribbean 4 on Stranger Tides. Den filmen der... Altså, ikke bare var han dritt, men jeg så han i 3D, og jeg tror den eneste gangen jeg har suttet der og bare sånn, du kan ha dette her? Det er så dritt 3D. Du ser ingenting, og hele filmen er så mørk, så du får ikke med deg hva som skjer, og det er helt sånn på trynet. Så det er nok den verste som jeg kan tenke på. Ja. Mm. What about you? Do you have a best and worst? Ja, jeg kan vel begynne med den verste. Det må være når jeg skal ikke... Så det er en kjempebra film som heter Aragorn, som sikkert kanskje du må kjenne til. Det er en adaptasjon fra en bok som heter Aragorn, tror jeg. Jeg vet ikke det originale navnet, men ja, uansett. Og ikke bare var filmen drit, men lyden var alt for høy, så jeg fikk hodepine. Så jeg satt der i et par timer med hodepine. Det var... Åh, det er ekstra gøy når filmen er dårlig, og så har du vondt i hodet i tillegg. Ja. Da blir alt sånn 10 ganger hver ord. 10 out of 10 would not recommend. Regningen med. Men nei, altså, det var en gang... Jeg var jo mye mindre enn deg nå, selvfølgelig, når jeg så han. Jeg synes ikke filmen var så drit, så han egentlig er. Fordi det var jo action og drag og sånt, men... Ja, nei, det må nok være den dårligste opplevelsen jeg har hatt på kino. Ja. Men det beste, det må... Den er jeg litt usikker på. Jeg synes Force Awakens, Star Wars Force Awakens var helt, den var jo så hype. Veldig, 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 veldig hype når jeg kom inn, og jeg synes han var hype når jeg så han, og han var hype når jeg var ferdig med han. Så det var jo sånn over the top experience nesten. Og jeg merker jo selv at hypen påvirker veldig god filmen egentlig i etterkant, men det var jo en helt fantastisk opplevelse på kino, synes jeg. Det var jo så wow, Star Wars endelig tilbake igjen, og nå blir det endelig bra, liksom. Og vi er ferdig med prequels. Jeg husker det at når Lucasfilm-slogan kom opp, så kjente jeg at det var rett og slett jeg begynte å grine. Det var liksom så, ja. Det var så emotional å endelig ha Star Wars på kinoen. Det var det. Og det liksom, jeg vokste jo opp med prequels, og det... Jeg fikk liksom en følelse, så sikkert de som så originalene, det er fra 80-tallet, eller 70-80-tallet. Sikkert hadde noe de så, jeg fikk liksom litt den. Så nei, det var en veldig god opplevelse. En annen jeg har, jeg er litt usikker på hva som var best, men en annen var når jeg var på IMAX kino i London og så Ant-Man. Ja. Og altså, Ant-Man er ikke det beste filmet jeg har sett. Jeg synes det er en veldig god film og morsom film, men bare opplevelsen å se på IMAX og lyden og bildet og stemning, altså, ja, det var fantastisk. Er det noe du må, hvis du liker film og ikke har opplevd IMAX enda, så det er noe jeg virkelig anbefaler til alle å få med seg en gang, ja, i hvert fall. De har fått IMAX i Oslo nå. Ja, jeg så at det kom nettopp dette, gjorde det ikke? Ja, det var ikke så lenge siden. Ja, ja da, så nå er det, der er det bare til å gå på IMAX. Ja, så neste gang i Oslo, så... I hvert fall jeg skal ha tenkt å gå inn opp på kino eller så her. Oh yes. Mm-hmm. Ja, nei. IMAX er også bra. Ja, jeg er helt nydelig.
Til og med, for det er jo 3D også, men til og med den tror jeg synes jeg bra. Altså 3D-en i IMAX mye bedre enn 3D-en i vanlige 3D-kino. Ja, det merkelig det. Jeg vet ikke hva om det bare... Jeg bare føler IMAX bare gir en sånn syk opplevelse. Altså, jeg regner med at den opplevelsen måtte bli litt mer standard jo ofte du går på det, men bare første gangen du setter deg inn i den kinosalen med IMAX, så det er liksom noe jeg ikke kommer til å glemme, tror jeg. Ja, ja, det er litt sykt. Det er veldig fint. Men vi kan bare videre til neste spørsmål, og det er fra, fra din kjære kollega Skunt Productions, eller at Skunt Prod. Ja, ja. Og de spør om beste Alien Invasion-film. Og her har vel du litt å komme med, du liker vel veldig godt. Ja, ja, herregud. Jeg er, for dere som ikke vet, jeg er en veldig stor sci-fi-fan. To av mine favorittfilmer er Back to the Future og Alien. Så det liker jeg veldig godt. Men Alien Invasion, det må jo være noen som kommer til jorda det da. Ja. Vent da litt grann. Det er ingenting som måtte hoppe i... Nei, jeg kan ta det først deg hvis du vil. Ja, gjør det du. Jeg skal bare tenke litt på det. Ta det først du. Ja. Jeg tenker på to da. Den første blir 10 Cloverfield Lane. Og det er ikke akkurat kanskje den mest Invasion-filmen, selv om det er jo en del av historien. Så bare... den klaustrofobiske følelsen for å sitte i 2 timer og se på det, det er en film, det er en opplevelse jeg ikke har fått i noen andre filmer før. Så ja. den vil jeg i hvert fall nevne, men sånn straight up Alien Invasion, det må kanskje være District 9. Det er noen år siden jeg har sett den nå, men den synes jeg var veldig imponerende. Og det er jo snakk om at det skal muligens komme en oppfølger til den en gang i fremtiden. Jeg tror han, eller Neil Blomkamp. Ja, jeg tror han har veldig lyst til å lage en oppfølger, men jeg får se. Det, ja, han har snakket om det lenge. Han har snakket om det lenge frem og tilbake. Mm. Så nei, District 9 og Tanker of Lane synes jeg er veldig gode sånn invasion-filmer fra opp i verdensrommet. Ja. Ja, jeg er enig i det. Jeg har noen andre vil trekke frem hos jeg fant om nå. Pacific Rim liker jeg veldig godt. Ja. Det er veldig sånn overdrevet Tate-film, men jeg liker noe fordi at jeg føler at Guillermo del Toro, som er regissøren, han bringer på en måte en slags vekt til disse svære robotene som slås med monstrene. Ja. Så det føles ikke ut som Transformers, liksom. Nei. Hvor CGI-en er bare sånn der en hopp og sprett og tjo og hei. Her er det mer sånn der en slå de noen, så er det liksom da skal vi ha sagt det, og så på meg, så smeller det, vet du. Og det er så mye mer settesfaring, føler jeg, da. Ja, du kjenner liksom litt slagene og kampene der, enn det du gjør i Transformers. Transformers er det bare sånn, fight, kult, og så er det ferdig. Ja, mens, det er litt sånn, det er litt ekstremt. Ja, det er litt mer ekstremt, synes jeg, i de filmene. Eller i Pacific Film, jeg har ikke sett opp for land, men... Ja, nei, den var ikke noe bra. Den føltes mer som Transformers enn noe annet, skal vi si. Ja, det er det jeg har hørt det, så er det. Ja, nei, uff, det var ikke noe bra. Men ja, jeg vil også trekke frem Edge of Tomorrow, eller Live, Die, Repeat, eller hva den filmen heter nå, med Tom Cruise. Det er jo faktisk en veldig bra Alien Invasion-film, som sier det. Ja. Som på en måte er litt sånn der en... Ja, jeg vil ikke si at twisten i filmen da, men det ligger litt i navnet Live, Die, Repeat, ikke sant? Så det er anbefalt. Helt enig. Den er kul. Mhm. Has you another question for me? Skal vi ses? Her er det fra Tim, eller @etvdzs. Og han spør om, han snakker litt om serien Cobra Kai, som nettopp ble sluppet ut på YouTube Red. Og dette er jo, så de som ikke vet, det er jo da en slags oppfølger da, fra de gamle Karate Kid, altså originale Karate Kid-filmerne, der de fortsetter historien nå til disse karakterene, eller har noen av dem. Og han spør jo da om, siden denne serien Cobra Kai da blir lansert på YouTube Red, han spør om dette ender de kan bli en rival da, for
för Hollywood och Netflix och NRK TV, alltså ja, NRK TV där, men det det är typ grejen. Ja, om det kan bli en rival då för Hollywood och Netflix och liksom streamingplattformar och YouTube Red, kan faktiskt hamna sig upp med det. Ja. Jag kan säga så pass att jag tror aldrig det kommer att bli en rival. Jag tror aldrig det kommer att på något sätt klara att stjäla marknadsandel ifrån Netflix och det. Men jag vill nog säga det att det är intressant att se hur flera och flera streamingtjänster kommer på banan. Och i alla fall det att YouTube prövar att laga lite content som inte bara är sån där "Oh, hey guys, I'm a YouTuber and welcome to my house." Det är liksom något lite mer då. Ja. Med skripta content och lite sånt som inte ser ut som studentfilm. Det är lika gott att de prövar gör. Jag syns inte att YouTube Red har nok content akkurat nå att det är värt att abonnera på. Men för all del, hvis du går like YouTube så, og det som de har, så kör på och pröv det. Jag tror det är sån trial grej så det går an att ha 30 dagar. Ja, jag är lite usikker på hur det fungerar för Norge. Jag tror de hade sån jag tror inte YouTube Red är tillgänglig. Jag tror du måste köpa innehållet. Jag tror det är sån där som 20 kronor per episod grej eller vad. Ja, så pass. Ja. Ja, nej, det kan du ta det. Ja, så jag är lite, inte helt sikker på det. Nej. Men jag är... Ja, men det är spännande. Det är spännande att checka att det virker som om de har faktiskt haft en ganska vällyckad lansering av den här Cobra Kai-serien nog. Så det är checkat att de får något bra på den plattformen sin. Och, ja, han har fått mycket presse. Ja, han har fått mycket presse och... Och det är viktigt också för industrin sin skull att det är konkurrenter, att inte Netflix ligger där på toppen själv, att de får något så kan utfalla lite och få det lite till hela nivåer då. Mm. Ja. Så men rival till Netflix det exakt så där i närmast framtid, jag tror inte det är, men kanske en gång. Nej. Hvis YouTube är ju rikt och hvis verkligen faktiskt hiver pengar ut på det där och satsar verkligen på, så möjligen. Ja. Ja. Ja, nej. Det hör oss bra ut. Ja, det sista spørsmålet från Adam eller at Adam filmer. Det är väl nog en kollega dig? Ja då, Adam. Ja, han spør om vad den mest kända och roste filmen som där inte har sett. Ja, herregud, där har de många. Jag har aldrig sett Gudfaren filmen, sån som nej, det har sett mängden. Det har jag heller. De snackar ju alla om att det är så bra. Det är ju många ikoniska filmer och kanske det mest kända och roste, alltså det kan det är ju väldigt subjektivt då från person till person. Men ja. Men jag ser på såna som bara är sån är kanske ser väldigt goda score på Rotten Tomatoes eller IMDb eller kassören så. Ja. Jag har aldrig sett Silence of the Lambs, den har jag heller inte sett, det vet jag aldrig snackar om. Ja, den har jag heller inte sett. Den Shawshank Redemption eller Frihetens regn. Ja. Den ska ju vara ganska bra. Ja, jag har sett den. Han är bra, men. Nej, nu tänker jag bara så när du spör. Ja. Kan jag den mest roste så är väl den uppe där i alla fall. Så när jag får den och ja, jag tror den är på nummer 1 på topp 250 IMDb filmer eller något sånt. Ja, det är gott möjligt. Så nej, vet inte, det är många, det är allt för många filmer som jag gärna ska ha sett, men många av dessa bästa filmerna nog är ju ditt gamla, alltså inte någon väldigt gamla, men det är gamla, alltså det blir ju gamla och jag liker helst att se moderna filmer. Jag syns det är många filmer som inte håller sig helt sån, det blir lite utdaterat. Men jag skulle gärna ta en titt på någon av ditt toppfilmerne og sett de, fått de krysset av, og se om de virkelig er så gode, om de lever opp til omtalene de har fått. Ja, nei, altså, jeg ser masse gammel film, jeg, for øvrig, men det er vanskelig for meg seg alt. Det tar mye tid å se film, og det er liksom, det er ikke alltid du har tid til å se alt, og så hvis du sammenligner med folk som har vært på jorda litt lengre enn oss, ikke sant? De har jo hatt litt mer tid til å se film. Ja.
Så sånn sett så ligger vi jo litt bak da. Men prøve. Jeg så, har du sett, jeg så faktisk Punch Drunk Love i går. Har du sett den? Nei, jeg har hørt, men jeg har ikke sett den. Ja, det er den Sandler-filmen, Espen. Hva skal du ikke sitte den? Hva er dette for noe? Nei, hva som var den da? Ja, og knarbra. Ja. Jeg likte den veldig godt. Ja, ja, ja. Det er regissør PTA, Paul Thomas Anderson, okay. Som regisserer i muligens Adam Sandler sin beste performance. Oh, ja. Fordi han er liksom legit good skuespiller i den filmen der, synes jeg. Ja. Det er en veldig rar film. Mm-hmm. Men han treffer veldig godt. Jeg var veldig sånn forvirret under hele filmen. Men når slutten kom, så tenkte jeg bare, åh, oh, yes, dette passer, dette har fungert så bra. Ja, så kjært. Så den likte jeg veldig godt, den likte jeg faktisk veldig godt. Ja. Hm. Nei, den må jeg få prøve å sette. Ja da, den kom ikke... i 2002, så jeg prøver jo å se litt, den var ikke så gammel da, men jeg prøver i hvert fall å se litt sånn bakkatalog. Ja. Ja, ja, den er så gøy. Ja. Hva var det jeg skulle si? At jeg... Nei, bare fortsett du. Ja. Nei, har du flere spørsmål? Nei, det var det. Nei. Men kan okay. Vi kan si takk for alle som sendte inn spørsmål. Ja, tusen takk. Vi setter veldig pris på det. Det holder liksom våres nye podcast fresh. Og ja, hvis dere vil sende inn flere spørsmål, så er det bare til å sende inn at filmkos på Twitter. Yes, på Twitter. Og gjerne bruk hashtaggen filmkospodcast, fordi da vet vi at det er spørsmål som handler om filmkospodcast, og ikke bare sånn, hei Thomas, hva skal jeg handle på butikken i dag? Sånn. Ja. Så husk å bruke hashtaggen hvis dere kan det, så hjelper det med. Ja, eller skriv spørsmål til podcasten og sånt. Prøv å liksom få merke den i hvert fall på en eller annen måte, sånn at ikke mest spør eller fortell deg hva du skal handle til på Kiwi til middag. Ja, det blir litt vanskelig det. Ja. Er det noe i Twitchen, eller? Nei, Twitchen den var litt død jeg, siden streamen har... Ja. Det er mer sånn... folk sier at de ikke får sett, og det er lag.no, for å nevne. Oh my god, ja, ja. Men ja, nei, det blir... det blir vård i hvert fall for deg som... Ja da, de som ser på den på Twitch, så kommer jo denne ut på YouTube om... senere i morgen, tidlig. Og så kommer jo podcasten som lydklipp på alle sånn iTunes og Google Play og Spotify og alle sånne plasser. Ja. Det tar litt tid før vi kommer på Spotify, fordi at Spotify aksepterer ikke nye podcaster før i juni. Så da tar det litt tid før vi kommer inn der, men alle andre plasser så finner dere oss. Ja. Så det blir bra. Det liker jeg. Ja. Så har du noe du har lyst til å si før vi avslutter i dag? Jeg tenkte vi kan avslutte nå, for da har vi faktisk holdt på ganske lenge. Ja, vi har fått gått litt over en time nå, så det er good det. Nei, altså, det er bare litt sånn shameless self-promotion. Følg meg gjerne på Twitter. Yeah. At Espen5B, altså tallet 5 og bokstaven B, Espen5B. Yes. Gå og følg Espen der, for han twitterer om koselige ting av og til, så det er verdt å følge med på. Så vil jeg bare si at tusen takk for alle dere som har sittet på i dag, og tusen takk for alle dere som ser på YouTube, og tusen takk for alle dere som hører på podcast-appene deres. Det er utrolig gøy. Hvis dere hører på iTunes for eksempel, så gjerne gi oss en 5 stars hvis dere synes vi fortjener det. Og 1 star hvis han er dritt. Ja, hvis det er helt forferdelig, så bare gi oss 1 star. Legg gjerne en liten kommentar om hvorfor han er dritt eller bra. Ja, gjør det. Ja. Vi setter pris på feedback. Ja, konstruktiv feedback er alltid 2 thumbs up. Fordi som sagt, dette er pilot-episoden, sant? Og vi holder fortsatt på å finne ut av hva vi vil gjøre og hva denne podcasten skal bli. Ja. Så det setter vi pris på. Så vil jeg bare nevne at hvis dere har lyst å støtte oppdriften av podcasten, så har vi Patreon, som går til podcasten og til YouTube-kanalen. Så patreon.com/filmkos, der kan dere slenge inn i krona hvis dere har lyst til det. Og hvis ikke, så går det jo fint. Jeg kommer ikke til å ta noe ifra dere. Så, deres, så gøy! Deres view eller lytt
Det veldig kjekt. Det hjelper det jo. Det hjelper det jo. En Patreon en liten sånn, en ekstra liten sånn en. Liten sånn, hvis dere ser for dere kake, sant? YouTube og alt det dere får er på en måte en sjokoladekake. Men Patreon er liksom glasurene på toppen. Ja, glasurene er det beste, det vet alle. Det er det beste, det er det beste. Ok, yes. Så ja, Twitter, Facebook, Filmkos, Instagram, Filmkos. Jeg er overalt. Så det var egentlig alt. Tusen takk for at dere hørte på. Og vi snakkes vel, ja, vi snakkes vel neste gang, tror jeg. Det gjør vi. Så, bye bye. Bye bye.